har ikke tenkt å bli her. Jo, synes du ikke det er på tide at du presenterer meg for den yndige lille marsipanduken din? Med jomfrubryster og det hele. Jeg har jo i lengre tid vært ørevidne til din og hennes unge lykke. Ja, når jeg hører hennes søte klink, så jager det rødt i halsen på meg. Og der får du jammen under meg at... Hei! Hei! Ja, geniet her og jeg sitter nærmest og sludrer litt. Det er et nydelig vær vi har for tiden. Ja, det er pent. Fint dere kom. Sitt ned da. Nei takk, vi vil ikke forstyrre. Sa de forstyrre? Nei, på ingen måte, kjære menneske. Ja, unnskyld uttrykket. En uskikk jeg har lagt meg til, sier kjære menneske hytt og vær. Selvfølgelig høyst udant. Ja, jeg er vel i store hele nok så udant mann, men nå er det i hvert fall helt utilgivelig om jeg blir her et sekund lenger. Jeg mente bare, jeg tenkte kanskje dere hadde noe viktig å prate om. Prate? Nei, bevares nå for meg nok. Jeg har så absolutt tømt meg for i dag. Frøken, jeg kjenner jo bare fornavnet. Det var Line, ikke sant? Tillater frøken et lite kompliment. Et fortryllende navn, Line. Og mitt er altså Gabriel da, men skyld ikke for meg. Det var min mor som fikk et anfall av storhetsvanvidd. Hun bar meg frem til dåpen. Ja, det er sant, Line. Du har aldri truffet Gabriels hand før. Jo, visst. Jeg fikk da et litt flyktig glimt på Pernille en dag. Men det var da nok til at et gammelt hjerte begynte å blø ved synet av to håpefulle i dette avsindige århundrede. Men de utmatte meg med denne ståingen deres. Vil ikke sitte nede. Takk, frøken. Ja, unnskyld. Navnet, efternavnet, det har måst ha gått meg hus forbi. Wang, Line Wang. Aha, Wang. Datter av skipsreder Wang. Tar jeg feil? Har jeg rett? Tar feil. Mange takk. Eiendomsmegler Wang, min oppriktig talt, Gabriel. Ja, men skal ikke jeg oppholde de unge elskende lenger? Nei. Gratulasjoner forresten, jeg er dypt rørt. Den unge generasjonen er de små helter i denne demonenes tidsalder. De små tente julelys. Først elsker, og siden dø. Når skal så forlovelsen kun gjøres om det er tillatt en utenforstående å spørre? Vi hopper over noe så borgerlig som en forlovelse, men april. Ja visst, jo. Men tenk dem nå grundig om, frøken Wang, noe godt parti skal ingen beskylde dem for å gjøre. De vet, det er ulvetider for genier. Det er utlovet skuddpremie på dem. Noe så nifst. Ingenting å bry seg om. Han har bare hele kroppen oppe i hjernen. Hvordan har du hatt det i dag? Jeg oppsøkte mor, som du ba meg om. Og nå vet jeg i hvert fall helt sikkert at jeg aldri kommer til å oppsøke far. Kan du begripe at to mennesker som en gang elsket hverandre, og som har fått barn sammen, kan komme til å ødelegge livet for hverandre sånn? Men det ble vel en slags kjærlighetskamp. Jakob? Ja? Jeg har ikke fått det. Mm. Det har gått 4 dager over tiden. Du skal ha barn? Jeg er så redd. Du snakker som om det var en dødsdom. Det er da virkelig det motsatte. Brystene mine er blitt større, er det ikke? Ikke mye. Men litt. Kanskje en tanke mer moden i formen? Snakk ordentlig, da. Jeg mener bare at du har blitt mer kvinne, Line min. Du må hjelpe meg hvis det blir nødvendig. Ja, det er klart. Jeg vet det er forbudt, men Hanne kjenner en lege som gjør det. Han tar bare noen 100 kroner. Da er det jo ingen sak. Nei, tror du vel? Nei, det er jo bare en bagatell for en sånn lege. Og hvis han vil hjelpe deg, så vel bekomme. Jakob! Nå er du dum. Ja, dum kanskje, men ikke rå. Rå. Fy bitte. Kaster du oss ut? Neida, ikke vær så småborgerlig. Jeg orker bare ikke ha den fordømte fillebikkja hengende rundt beina alltid. Nei vel. Nei, du hør nå her da. Slipp meg! Nei! Slipp meg! Å, din bølle! Nå? Knute på tråden. Ja, mitt øre registrerte et dørsmell. Har jeg rett? Tar jeg feil? Dra til helvete! Nei. Hva skal jeg der å gjøre? Jeg kjenner bare én som frivillig har gått den veien.
Nemlig salige kunstmaler Åge Bernstein, som bodde her før deg. Ganske riktig, ja. Det var herfra han tok snarturen. Men følg ikke efter ham, lille du. Du skjønner, renholdsverket liker ikke. Nei, ikke den veien heller. Skal du først kaste deg i ulykken, så er det snarere gjennom vinduet.